Josef fra Arimathea ba nå Pilatus om tillatelse til å ta ned Jesu kropp. Josef var disippel av Jesus, men i hemmelighet fordi han var redd for jødene. Pilatus ga ham lov, og han kom og tok kroppen ned. Også Nikodemus var der, han som kom til Jesus første gang om natten. Han hadde med seg en blanding av myrra og aloe, omkring 100 pund. De tok da Jesu kropp og svøpte ham i linklær med den velluktende salven i, slik skikken er ved jødenes gravferder. Der hvor Jesus var blitt korsfestet, var det en hage, og i hagen en ny grav som ingen ennå var blitt lagt i. Fordi det var helgeaften for jødene, og fordi graven var så nær, la de Jesus i den. Slik står det i Johannes evangeliet. Og da har du funnet et bilde som heter gravleggelsen. Ja, da har jeg valgt et bilde av Caravaggio, en maler fra barokktiden. Og dette er et bilde som i dag finnes i Vatikanet, og vi tror det er malt sånn rundt 1603-1604. Det var egentlig malt til en kirke, men så ad visse omveier så havna det etter hvert da i malerisamlingen i Vatikanet. Ja. Og Caravaggio, jeg vet jo at du liker han veldig godt, så du skal fortelle oss litt om han. Ja, kan fortelle litt rask. Til venstre så ser vi en tegning som blir gjort av en annen kunstner av Caravaggio. Caravaggio kommer fra utenfor Milano, så er det en liten by, eller en liten landsby er det nok, som heter Caravaggio. Hvor han vokste opp, og vi vet, ja, litt som jeg snakket om sist, så vet man jo en del, og det er mye man ikke vet. Han vokser opp, vi vet at det var en pest som kommer da ganske tidlig når han er en 5-6 år gammel, så er det en pest i området, og den gjør at alle liksom mannlige folk nesten i familien der dør. Så han mister både en far, han mister onkeren sin, han mister veldig mange da, tidlig. Og det er han og en bror, vet vi i hvert fall, som overlever. Broren blir prest, og Caravaggio lever på en måte tydeligvis ganske sånn omflakkende ganske lenge. Vi vet han var innom og hadde en læretid hos en litt mer sånn middelmådig kunstner i en periode. Men han regnes egentlig som ganske sånn selvlært, at han ja, kommer etter hvert til Roma og driver nok ganske mye forskjellig for å overleve der. Han er jo senere blitt kjent veldig som, ikke sant, hvis man søker på Caravaggio, så vil man veldig fort se at han var i kategorien sint ung mann, på en måte. Han ble jo ikke så gammel, eller? Nei, han ble bare 38 år, så ja. Han lever da fra ca. 1571, og så dør han rundt 1610. Ja. Så han dør jo ung. Ja. Og etterlater seg på en måte en ganske stor produksjon, så han var nok ganske effektiv. Det rare med Caravaggio er at man har ingen tegninger eller noe sånt. Man har aldri funnet noen tegninger av han. Og man ser heller ikke det på bildene, som virket som en som malte ganske sånn direkte på. Da. Og han er jo en veldig revolusjonerende figur, som på en måte kommer med en helt ny stil, og en stil som blir veldig på en måte banebrytende, og selv om han dør tidlig, så er dette noe som får en innvirkning på senere kunsthistorie, i stor grad da. Du kan si, rundt 1606, dette er malt i 1604, i 1606 så dreper han en person i en duell. Ja, og det er faktisk mye av det vi vet om Caravaggio, er ting vi vet gjennom gamle rettspapirer. Ja. Så gjennom disse at han stadig havna i klammeri med loven, gjør at vi stadig får, enten da, at vi finner disse sakene, og da enten gjennom hans eget vitnemål, eller andres vitnemål mot han da. Ja.
så ser man jo at han helt åpenbart også en person som tidvis, han veldig stolt, han tyr gjerne, eller ikke redd for å ty til vold, hvis han trenger det. Men jeg tror også at vi må skjønne at det en tid hvor det nok var mye mer vanlig. En brutal tid. En ganske brutal tid, en voldelig tid, hvor dette med stolthet og ære, på en måte, du kunne ikke krenke noen uten at det hadde også i verste fall voldelig utløp, og dette med duell og forsvare æren da, var mye mer levende da, for å si det sånn. Ja. Vi vet at han blir jo da bannlyst, og blir jo egentlig dødsdømt, og får en pris på hodet sitt, da han flykter fra Roma i 1606, og lever da et omflakkende liv. Vi vet han drar til Napoli, vi vet han drar til Malta, hvor han prøver å bli da innlemmet som en slags ridder. Men der går det liksom, det ser han kommer nesten i mål. Men så går det gærlig, og det skjer en dramatisk hendelse som gjør at han også må flykte derfra. Og i hele denne tiden så jobber han egentlig for å prøve å få paven til å benåde seg. Og han har viktige venner i Roma, blant annet en kardinal som heter Del Monde, som har huset han og vernet han opp igjennom. Og han sender blant annet dette bildet av Goliat, som da, og David til høyre her, hvor han maler inn sitt eget hode. Et selvportrett av seg selv, som han da sender til paven da, som et offer eller en bønn da, om at han skal benåde den. Og vi vet at han da reiser tilbake mot Roma, det en båt som full av maleriene hans, og han på båten. De stopper på et lite sted, og der blir han nok gjenkjent, i hvert fall på, av en eller annen grunn, så havner han i fengsel der. Han blir syk i fengselet, båten ender opp å reise videre med maleriene hans, men uten han. Så en grusom situasjon. Han blir syk i fengselet, han slippes løs. Og så det egentlig veldig uklart hva som skjer, men det virker som at han begynner egentlig å gå til Roma. Men det jo kjempevarmt, det mye som malaria, mygg i området, vet vi. Han var antageligvis allerede syk, som jeg har sagt. Og i hvert fall så dør han da ganske raskt på denne litt sånn fåfengte vandringen da, som man kanskje setter i gang. Og vi vet at 3 dager etter at han dør, så kommer benådningen skriftlig fra paven. Ja, akkurat. Ja, dramatisk liv. Dramatisk liv og en dramatisk maler. En dramatisk maler også, ja. Hva skal vi legge merke til her? Nei, det jo mange ting. Man kan jo si altså det jo noen som har sagt at Caravaggio, hvis han hadde levd i dag, så hadde han kanskje vært en filmregissør. Det veldig tydelig i bildene sine at han søker et slags sånn toppen av dramatikk. Altså, hva var det mest dramatiske jeg kunne? Så han en som han komponerer, han setter opp disse menneskene, han bruker ikke landskaper. Ofte, altså her ser man ingenting, man ser bare de som med. Det jo en velkjent, kan man si, en slags sånn pyramidekomposisjon, hvor du kan si at høyre hånda til Maria Magdalena som står bakerst, danner liksom toppen av pyramiden, og på ene siden så går den ned til høyre siden, ned i beina til Jesus og, skal vi si, Nikodemus kanskje. Ja, Nikodemus eller Josef fra Arimathea. Det kan det også være. Ja. Og på andre siden så har vi kanskje denne steinen som går gjennom Jesus ansikt. Mm. Han var jo også kjent for å bruke dette lys og mørke. Veldig sterke kontraster mellom lys og mørke. Og jeg vil jo si at det også ligger veldig mye psykologi da. Altså her det plutselig ansikt som har en helt annen kanskje ekte til følelsen vi har sett før i kunsthistorien, at han skiller seg ut der. Hvem de 3 bak? De 3 bak regnes som, og det ser man ofte, særlig i katolsk kunst, så har man veldig ofte disse 3 Mariane. Og den vi i hvert fall vet den til høyre som står og ser lettere traumatisert ut.
Lamslott, det vel riktig. Det Maria Magdalena. Og så har vi hun I blått, som da Jesu mor. Her I en gammel og sårbar variant. Og så har vi en av disse andre, da det jo flere Maria som nevnes, men det jo en av de andre Mariaene da. Som var ved graven. Som var ved graven, og det nevnes vel fire, tror jeg. Hvis ikke jeg husker helt feil. Og her også kan man jo legge merke til, ikke sant, intensiteten I uttrykkene veldig sterkt. Jeg synes jo også det veldig interessant dette her med denne skikkelsen I oransje-brunt da, som på en måte tenker jeg har et blikk som søker egentlig ut mot oss da. Og sammen med albuen som peker mot oss, så det akkurat som han innlemmer oss I scenen. Ja, vi dras inn I bildet liksom. Vi dras inn I bildet. Alle de andre på en måte fokusert på noe annet. Men det ser man brukes ofte I kunsten, det at man har en som søker ut, og søker den som ser bildet. Ja, se her liksom. Ja, og se her, og at man også sånn sett blir en deltaker. Dette jo I motreformasjonens tid. Så man veldig opptatt av liksom inderligheten I, og skulle ikke bare lære om scenene, men man skulle føle med og gjenoppleve scenene I Bibelen. Ja, ikke sant? Og være med og ta ned Jesus på en måte. Ja, være egentlig med og ta ned Jesus. Og bare ta med den lille detaljen her også. Altså en ting jo disse, han var jo kjent for eksempel I bildene sine, at han malte jo modeller som kom fra gata, og skapte jo egentlig både en veldig, det var en revolusjon som ble mottatt på en måte med en veldig, hva skal man si, eller glede, eller at folk så at dette var noe nytt, men det ble også mye kritikk på det. Fordi man på en måte skittna til det hellige ved at man plutselig kunne ha Maria og Josef med møkkete bein da, I en scene. Og her ser man jo at det ekte arbeidsføtter og arbeidshender. Men også interessant hvordan du har denne hånden som leder ned og som egentlig har en slags sånn pekende gest da, ned I mørket, ned I tomheten. Dette jo et punkt I evangeliet hvor det på en måte stopper opp. Ja da, det jo absolutt en nedtur. Ja. Absolutt, det uten tvil. Og Jesus jo veldig død. Ja. Ser jo veldig død ut. Ja. Ja. Og jeg tror jo sånn sett at det var en tid hvor, jeg vet jo også flere scener hvor man vet at han har vært og mart folk som var døde. Ja. I en annen scene hvor det dokumentert at han malte liksom I på likhuset eller han tok skisser der da. Så det jeg tenker jo at det en veldig tydelig død Jesus her. Ja, absolutt. Så sånn ser det ut. Sånn ser det ut. Når Caravaggio maler gravleggelsen.